Hei sann, dette vil bli en video der jeg viser hvordan jeg isolasjonstester og lavovnstester en trefasemotor med mitt Fluke 1507 isolasjonstestermeter. Dette er en gammel Siemens trefase industrimotor. Den er velbrukt. Jeg lagde en video tidligere på engelsk der jeg viser det samme. Nei, jeg synes ikke den ble så veldig bra. Jeg begynner med å fjerne platene. Den er nå stjernekoblet. Jeg begynner med å sette en rød kabel i ohm-posisjon. Setter meteret på lav-ohm. Jeg vet ikke om jeg trenger lys for at dere skal se det. Kortslutter kablet. Nuller de ut. Sånn. Når jeg trykker på test nå, så skal det vise 0,00 ohm, og det gjør det. Finner da første vikling. Tester. Dette er ikke den første viklingen. 3,98. Det er faktisk bedre enn sist jeg målte. Jeg mener det var over 4. Til spesifikasjoner så skal motorviklingen være på 3,9 ohm per vikling. ,96. Da er den siste her. 3,96. Så det var ikke så verst. Det var en så gammel motor. Neste jeg kommer til å gjøre nå er å isolasjonsteste motoren. Da monterer jeg på igjen koblingsplatene mellom viklingene i stjerneposisjon. Som dere sikkert vet, hadde jeg satt platene den veien på viklingene, så hadde det blitt delta. Nå stjernekobler jeg. Flytter kabel over på isolasjonstesting. 1000 volt. Kan ha meggen på 500, det er jo det samme. Driftsspenningen på motoren er jo da eller blind da. 560 volt, så da må jeg megge på 1000 volt. Megger alltid på over den driftsspenningen og ikke under. Ene kabel på samme hvem viklingposisjonen jeg setter den på her nå. Alle er jo koblet sammen når det er stjernekoblet. Og så den andre til jord. Men først kan vi teste at meggeren funker, og da tester jeg med kabler fra hverandre. Viser 11 gigaohm. Kortsluttet 0. Den funker som det skal. Tar vi en på til jord og en på vikling. Passer på å få god kontakt i hvert fall. Trykker vi på test.
Det bør ligge på en minimum 1 gigaohm testen. Det gjør det jo ikke. Så da tar jeg en 1 minutters test og en 10 minutters test. Så kommer jeg til å sammenligne de, trekke de fra hverandre. Da bør avlesningen ligge på minimum 1 gigaohm, helst over 2 gigaohm. Da skal jeg ta en 1 minutters isolasjonstest. Stoppeklokka her for å ta tida. Isolert den fra motoren, for jeg tester med 1000 volt, så jeg vet jo aldri. Og elektronikken her kan jo bli påvirket. Jeg starter med å trykke og holde inne test. Trykker på lokk. Så starter vi stoppeklokka. Der. Da har det gått 1 minutt der. Trykker på lokk for å stoppe testen. Leser av 458 megaohm. Så tar jeg med nullstill stoppeklokka mi. Så tar vi en 10 minutters test. Hold inne testknappen og lokk. Så tar tida igjen. Yeah, I just wanna be great. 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 Da har det gått 10 minutter. Trykker på lokk-knappen for å stoppe testen. Avlesningen viser 469 megaohm. Og det er jo to veldig alt for lave avlesninger. En differens på 11 megaohm. Enten så bør det ideelt bør det første testen ha vært minimum 1 gigaohm, eller differensen mellom første og andre test vært over 2 gigaohm. Men her er jo begge under 0,5 gigaohm, og det viser jo at det begynner å bli gammel isolasjon på viklingene. Emalien begynner å bli sprø, og sikkert vært varmgang i motoren. Så da har jeg vist dere hvordan jeg utfører lavomstest og isolasjonstest på en trefase motor med flukmeteret mitt. Jeg har hatt det meteret her noen år, jeg er veldig fornøyd med det. Enkelt å bruke, og kablet har holdt veldig bra. Så da jeg bare avslutter med at jeg setter stor pris om du trykker liker på videoene mine og abonnerer på kanalen min. Det hjelper jo til at jeg kan fortsette å lage videoer som dette. Så supert hvis du gjør det.